Agricultures er et prosjekt som utforsker ulike kulturer innen landbruket. For eksempel økologiske praksiser, kjemibaserte produksjonsformer og landbruk som innebærer bruk av genmodifiserte planter. Vi er interessert i hele produksjonsprosessen, helt fra utviklingen av frøet til konsum av det ferdige produktet, inkludert alle trinn og stadier underveis. Dette dreier seg derfor ikke bare om praksisen på hver enkelt gård, men også ulike former for forskning og utvikling, for frøproduksjon og behandling, og for transport, distribusjon, regulering, prising og prosessering av produkter. Vår forskning fokuserer på å utforske likheter og forskjeller mellom disse ulike kulturene innen landbruket. For eksempel med hensyn på ulike teknologier og metoder som de bruker, underliggende holdninger og verdier, og de sosiale og økonomiske strukturer de baserer seg på. Vi er spesielt interessert i hvorvidt disse ulike dyrkningsformene kan eksistere sammen, og, slik den norske genteknologiloven krever, i hvilken grad disse systemene er bærekraftige, etisk forsvarlige og til nytte for samfunnet. Prosjektet har valgt å fokusere på dyrkning av mais, og forskningen skal utføres i to forskjellige kontekster, i Spania og i Sør-Afrika. Disse landene er valgt ikke bare fordi de har ulike former for maislandbruk, men også fordi de representerer nasjoner som har fungert som døråpnere for genmodifiserte avlinger på det europeiske og afrikanske kontinentet. Agricultures-prosjektet ønsker virkelig å utfordre romantiserte bilder og stereotyper av landbruket, og å styrke koblingen mellom mennesker og de komplekse næringskjedene de er en del av. Vi ønsker å bidra til at folk skal få anledning til å oppdage forskjellene som eksisterer på tvers av ulike kulturer innen landbruket, og dermed gjøre dem bedre i stand til å ta mer informerte valg om maten de spiser, og enda viktigere, de nettverk av relasjoner de bidrar til å opprettholde og bygger gjennom sine daglige matvalg. Vi inviterer deg til å følge forskningen vår etter hvert som vi presenterer framgangen i prosjektet, både utfordringer og suksesser, i vår blogg. Mat er for oss et bilde på den grunnleggende relasjonen vi har med jorda. Dess mer vi vet om hva vi skal gjøre for å ta vare på denne relasjonen, og hvilke alternativer som er tilgjengelige for å gjøre dette, jo bedre er vi i stand til å utvikle dette til et fruktbart forhold for alle, både i dag og i fremtiden.